kan det friste med naus til Ega Brygge og direkte tilgang til havet. Nå har vi en unik og flott eiendom for salg på Averøy, nærmere bestemt på Henna. I Heimgårdsveien 23 selges det nå en nydelig sjøeiendom med garasje, hagestue, flotte uteområder og eget naust. Her ligger naustet og brygga helt inn i hagen, og innendørs finner vi en romslig stue med koselig peisovn. Her det også god plass til både møbelgrupper og spisestue. Kjøkkenet trivelig og praktisk med god benkeplass, plass til kjøkkenbord og medfølgende oppvaskmaskin. Boligen har to praktiske bad, og det i første etasje kan by på flislagt gulv, dusjnisje, WC og servant med underskap. Det totalt fire soverom, og hovedsoverommet har et praktisk garderobeskap. Det også en trivelig kjellerstue og en koselig hagestue for trivelige kvelder i hagen. Her kan man nyte rolige sommerkvelder eller lystige lag på markterrassen, i paviljongen eller ved det koselige naustet med havutsikt. Nå innholdsrike eiendommen bør rett og slett skjes. Velkommen til visning. Vil du vite mer om eiendommen, ta kontakt med meg. På telefon 454 99060 eller på anbjorn.ulset@dnbeiendom.no.